hendene I lommen min. Jeg spurte en kar om fyr, han slo meg hardt over øyet. I dag er du ikke så kul I snakketøyet. Jeg skjønner ingenting som ikke klarte å stå. Det der for dritten du sa I går. Og når jeg kom hjem så var damo og her hun var klar.